Hei alle sammen, velkommen til en nok i gang en Pokémon-video. Jeg på Cuba, som dere sikkert fant ut fra forrige episode, eller ja, for forrige episode. Det første som spawnet opp, det var en Caterpie i hele 188, så det var ikke veldig høy CP på den. Men vi treffer den og håper på at man får den på første forsøk. Noe vi ikke gjorde, men da må vi bare ta og bruke berry. Jeg har jo 194 berry. Det så mye at jeg skjønner ikke hvordan jeg har klart å farme alt da det. Jeg skulle ønske at jeg kunne tatt da så klart å få mer pokeball, men det jo så klart man får veldig mye av berry da. Når man sier på busser og trikk da, som jeg har gjort mens jeg hadde en ukes fri. Jeg driver og masseproduserer, det litt på grunn av at jeg opptatt i helgen som kommer, og for at det skal være video for dere, så må jeg da ha allerede da filme noe, ikke sant? Så derfor kan det bli litt mye av det samme, og det la jeg sikkert merke nå også at skjermen ble borte. Det litt på grunn av at appen krasjet, tror jeg. Ja, den krasjet. Ja. Da får vi ta og resette, og så kommer jeg tilbake med en med skjermen opp og går igjen da. Så der, da var skjermen opp og går. Jeg skal prøve å holde det balanse på denne her ninebotten min. Dere ser jo jeg bruker hjelm nå. Jeg vet at det mange som synes det teit å bruke hjelm. Men jeg kan si det slik at hjelm kan redde liv. Husk at hjelm kan se dumt ut, det kan se rart ut. Men faller du og du ikke har hjelm på deg, så kan du knuse hodet ditt og skade hodet ditt nå sinnssykt. Jeg ble jo rygget på av en bil, og jeg hadde flaks med at jeg traff haken først. Men hadde jeg gått ille og truffet hodet først, så tror jeg ikke jeg hadde vært her i dag. Jeg skal være helt ærlig med det. Men vi fikk i hvert fall en skildpadde i 593. Og denne skildpadden vet jeg kan være hissig, så jeg kjører rett på en berry. Jeg har også lyst til å kjøre rett på med en Great Ball, ettersom jeg har 107 Great Ball. Vi treffer den på første forsøk. Skal vi ta og telle slik at den ikke hopper ut. Skal vi se, 2 og 3. Det hopper ut, ja. Kommer ikke som en sjokk. Den her like hissig som i Frongeparken. Fordi skilpadden i Frongeparken, for meg i hvert fall, veldig, veldig, veldig irriterende vrange. Vi skal si på den måten. Men vi gir oss ikke så lett, gjør man det. Den hopper ut igjen, bare ikke den. Ok, vi kjører en ultraball og nok en gang en berry. Bare ikke den hopper ut, så er jeg fornøyd. Ok, skal vi se her. 1, 2, 3. Ah, der fikk vi den til slutt. Så litt sløseri av baller går helt greit for en 593 skilpadde. Her har vi også en Sparrow i hele 227. Jeg tar alt som går an å ta, litt begynn at jeg så sinnssykt der med til level 28 nå. Jeg vet at det mange andre ute i verden her som har tatt meg igjen, som også en del mye høyere leveler enn meg. Men saken at jeg spiller når dere ser videoene mine. Jeg spiller ikke sånn ellers, når jeg ikke tar opp det, vi skal si på den måten. Så derfor går det litt sakte. Som du ser her, så er jeg nå sinnssykt nærme. Vi gleder dette pokestoppet her hvis vi klarer det. Jeg tenkte å kjøre en runde nå, i stedet for å kjøre en vanerunde min. Så kjører jeg det motsatte. Og der spawner opp en, så klart en Clefairy da. Denne Clefairyen i 509. Og vi snurrer ballen. Vi glemte så klart å bruke Berry. Det kommer liksom en sjokk. At jeg glemmer å bruke Berry på Pokémon Go. Men som det jeg har sagt, så fikk vi i hvert fall. Så det betyr at Clefairy ikke er så veldig vrang. 110 XP. Jeg tror jeg tar vare på den Clefairyen der jeg. Jeg har ikke fått noe Magikarp enda. Og jeg ser det en Magikarp i nærheten her. Og hver gang jeg ser en Magikarp, så blir jeg glad som bare det. Man blir litt sånn hyper. Men det har skjedd at jeg ikke får den, eller finner noe Magikarp. Da blir dagen litt kjedelig, for en dag uten Magikarp er ikke en dag uten, hva skal vi si, sunn fornuft. Jeg vet ikke, men det var veldig dårlig. Men det skjønte poenget, ikke sant? Vi snurrer på Pokeball, fikk i hvert fall litt potion. Vi fikk 2 vanlige Pokeball, og det er helt greit det. La oss egentlig bare krysse rett over her, fordi, eller, ja, ok, vi krysser over her. Sånn.
Da slipper vi å kjøre over broa og sånne ting da. Er det Magic, hva heter det? Hva heter den der? Ikke Magic, jeg husker ikke hva den heter. Magnet etter annet. Det er hva for en Nidoran her, det er hva for en Starview. Så skal vi se om vi finner den. Gymmen min er jo nede, den ble tatt over av rød. Det vil si at jeg må nok tilbake ved å ta ut min gym. Eller, hva heter det? Ved å fighte tilbake gymmen jeg hadde. Men det kan vi gjøre etter vi har tatt denne her. Var den er lettere etter. Det var en Magnemite, var den det? 375 var den her. Vi treffer på første forsøk. Jeg synes jeg har litt flaks i dag. Men ikke hopp ut. Ikke hopp ut. Nei! Eplekake. Ok, vi bruker Berry da. Snurrer rundt. Så skrur vi. Der da. Det er litt bedre mulighet det forhåpentligvis at vi får den. Men den er vrang. Hva med uten Berry da? Hva med å kaste uten Berry da? Betyr at jeg får deg mye lettere da. Eller må jeg bruke en Great Ball på den da? Hva med en Great Ball? Nice, kast. Veldig bra. 1, 2, 3. Det var tingen. En Great Ball, det var tingen. Det var veldig, veldig bra for min del. 120 XP, vi transfer den. Ha det bra. Vi kan ta og ta dette stoppet her. Slik. Vi tar og ta Starview. 379. Kom igjen nå. Vi tar og da og revive de to Pokémonene her. De to her har holdt seg ganske lenge. I hvert fall ikke Snorlaxen da. Men Arcane har holdt seg ganske lenge da. Kom igjen nå, Snorlax. Der er jeg. Ok. Da får vi kjøre tilbake igjen. Og så får vi ta det gymmet. Så dere ser meg på samme benk som ved forrige gang. Ok, det er satt noen på benken her. Jeg tror ikke jeg rekker å ta gymmen innenfor rekkevidden. Men se her, det er en Electabuzz. Det er en Magikarp. Men sånn er det. Man kan ikke alltid ta over gym. Jeg tenkte å i hvert fall ta gymmen til en annen gang, tenker jeg. Det er litt mørkt, men jeg regner med at jeg har kanskje justert dette her. Jeg håper dere likte videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen eller hashtag tommel opp, så jeg pleier å si kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er du lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémon. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!